Hei, Twitter! Da er det på tide å teste litt mer snacks. Jeg har fått tak i og for seg veldig masse, men i dag tenkte jeg skulle prøve meg på henholdsvis pinnekjøttsmak og ribbesmak. Jeg er i og for seg veldig skeptisk til pinnekjøttsmaken, selv om jeg syns det er veldig godt med pinnekjøtt til jul. Røkt sådan, selvfølgelig. Finnes bare røkt. Men vi får se. Jeg mistenker liksom at pinnekjøttgreier bare smaker sau. Men vi får se. Jeg tenkte også jeg skulle begynne med den jeg har mest tro på først, som da er ribbevarianten. Her håper jeg på kanskje litt sånn bacon-crisp-aktig. Kanskje. Vi får se. Skal vi åpne den her på Skal jeg ikke kjempe, skal jeg bare gå rett for åpne på tenna. Sånn. Skal jeg se. Det lukter litt gris i hvert fall. Ikke noe sånn voldsomt, men vi får se. Her har vi en sånn liten. Lukter krydret og ja. Husk på at jeg er ribbefaglig svak. Jeg har spist ribbe sånn typ kanskje 4 ganger i løpet av livet, men ja, vi får se. Oh yeah! Og dette var digg. Litt sånn, ja, litt sånn baconchips-aktig. Ja, veldig baconchips-aktig. Litt som den man gjerne kjøper i kino, som er varm. Og bråker noe helt jævlig i kinosalen. Veldig sånn, egentlig. Og litt sånn sprø svor, rett og slett. Å, herregud, dette var digg. Altså, dette her er en sann vinner. Skal vi se hva de har hatt oppi. Hvis jeg fant innholdsdeklarasjonen. Det er poteter. Standard krydderblanding. Salt, mat og destrin. Myspulver osv. Greit å vite for dere som er veganske. Myspulver fra melk. Sukker, aroma, olje. Melkeprotein, gjærekstrakt, løk. Kjøttbuljong. Ja, det er sånn de lager den smaken, går ut fra. Og røykaroma, ja. Snadder. Spis dette. Det var dritgodt. Og så skal vi da gå for pinnekjøttet. Her er jeg skeptisk, altså. Her er det poteter. Peanøttolje, krydderblanding. Der er det salt, glukosesirup og lammekjøttaroma. Stivelse, sukker, løk, hvitløk, krydder, vegetabilsk olje. Stivelsesirup. Melkeprotein her også. Kålrot. Ei. Så de på en måte går de for full pinnekjøttmiddag med liksom mos og i det hele tatt. Jeg skulle gjerne hatt litt tyttebær ved siden av også, takk. Ja, pepper, gjærekstrakt. Gressløk. Naturlig aroma fra grønnsak. Ok, vi ser på denne her. Hvordan den er. Den var i hvert fall jævlig vanskelig å åpne, og der røyk mye av leppestiften. Okay. Den lukta minner meg litt sånn om bestemors spiskammer-type ting. Lukter mest potet. Lukter stort sett bare potet, altså. Ja. Nei. Nesten på kålrota som kom igjennom mest, og kålrot på potetchips er ikke helt greia. Og litt sånn Hva er den ettersmaken der? Jeg tror det liksom er lammekjøttaromaen, men det smaker litt som potet som har blitt dårlig. Du vet når poteter begynner å lukte litt sånn kloakkaktig fordi at de har råtna? Litt sånn i den retningen. Ikke råtne poteter, liksom, men litt råtne poteter. Ja, nei. Nei, absolutt ikke. Det smaker ikke sau.
Jeg kan kjenne tendensene til kanskje til det lammekjøttekstraktet, men jeg hadde ikke kjent det igjen hvis det ikke var fordi det sto på posen. Den ettersmaken her, altså, den er veldig uheldig. Den, nei. Kanskje hvis du serverer det til middag. Men helst unngå det. For all del, altså, ikke kjøp det. Pinnekjøtt, potetgull. Cancelled. Ribbepotetgull. Dette er snodder. Dette er superdigg. Love it. Og så er det digg med tyttebær. Det har jeg egentlig lyst til å prøve, men jeg har dessverre ikke noe tyttebærsyltetøy. Yes. That's for that. Go ribbechips. Pinnekjøttchips er big no-no. You. Uten at det smaker så sav som jeg frykta. Så yes. Ha det bra!